Ja, kjære Åges slektninger og kjære alle sammen. Det er jo litt sånn avbrudd i en fantastisk fin kveld vi har nå, da det kommer en politiker som skal si noen ord. Da skal jeg ikke være politiker, men da skal jeg være byens ordfører. Selv om det er ofte sånn at vi ser jo på folk om de tror på det de beretter. Og noen ganger så ser dere veldig tydelig på politikere om de tror på det de sier eller ikke. Men når vi har sett de som gir sitt ord ifra på et møte som handler om det budskapet som veldig mange er opptatt av, så ser vi det med en gang. Dette tror vi på. Dette går vi for. Og det er litt viktig, og det ser jeg jo her i kveld også, og jeg så det jo på de som spiller sangen. Vi ser på en måte at det stråler hit. Jeg var så heldig at jeg vokste opp akkurat på den tida jeg, hvor det var vekkelsesluft over Skien. For å si det sånn, jeg var litt for liten akkurat da, men jeg vokste jo opp i noen familier som hadde ganske mange medlemmer i ganske mange dissentermenigheter i byen. Noen i Tabernakel, og noen i Betanien, og noen i Baptisten. Og det skal jeg love dere var ganske festlig, for det var på den tida hvor det begynte å ta av for Åge og Maranata i byen. Da var det sånn at den gangen så var det jo søndagene om kvelden, altså ettermiddagen søndagen, da kom ofte familiene sammen. Etter at møtene hadde vært og så videre, så kom de sammen og så hadde de gode diskusjoner. Og jeg minnes i dag og husker at det var altså den diskusjonen som gikk. Det var liksom hva var på gang her nå. Og spørsmålet var det frykten for noe som skulle komme? For det var jo det som var det tydelige, det var en glede ut og gikk et sted som var litt vanskelig å finne andre steder. Og det var noe som skapte litt frykt. Og da husker jeg en av de eldste brødrene i en av de andre menighetene sa rundt det her kveldsbordet, for vi spiste jo kveld sammen den gangen. Folk kom jo på besøk til hverandre etter møtet, så spiste de brød og ost og syltetøy og sånn på bordet. Det var jo koselig selvfølgelig, men da husker jeg en som sa at ja, er dette her av Gud, så vil det vare. Men er det av menneske, så blir det borte. Og så kan vi jo si at nå har jo altså Åge vart i snart 50 år da, og over det snart. Og det er litt spennende. Altså, det tar seg opp igjen. Det hadde en liten nedtur, kanskje ble det stille, og så tar det seg opp igjen. Og så er spørsmålet, hva er Skiens bysis ansvar i en sånn sammenheng? For det blir jo mitt poeng. Hva jeg mener og tenker om, det er ikke fullt så interessant, men hva er vår bys ansvar i forhold til å prøve å ta vare på, skal vi si, det som Åge sto for og det han skapte? For det er ingen tvil om at han skapte noe og sto for noe som kanskje er en sånn karakter at byen også har et ansvar. Det får vi på en måte ta tak i og se om byen har evne til løfte. Når jeg ser den forsamlingen her, så skjønner jeg at det er ikke sånn at det er bare 2-3 stykker som var begeistret for det som skjedde. Det er ganske mange, mange flere. Og det er opplagt at det er engasjementet som dere har og som hele byen har, som vil vise om dette her er noe som vi skal løfte videre på en eller annen måte. Så gratulerer jeg dere 100 ganger med den nye CD-en. Det var kjempemoro. Og så håper jeg det at den gir selvfølgelig en ny fart til en ny diskusjon, til en nytt løft rundt det som var selve budskapet. Så, og det er ingen tvil om, det husker jeg til og med jeg som liten, at det budskapet, jeg husker Åge Samuelsen en gang på et møte hvor jeg var, hvor han sa, og jeg var liten, men det forhøsker jeg faktisk, han sa, snakket litt om offentligheten da, han snakket litt om politikere og sånne ting, husker jeg. Og så sa han det at de snakket mye, men tomme tønner rumlet mest. Han brukte som uttrykk. Og la oss håpe det, dere. La oss håpe det at denne kvelden blir så minneverdig som han begynte. Jeg setter i hvert fall veldig stor pris på å ha fått lov til å være her, og jeg hilser ifra byen, og vi vet at vi har et ansvar, så vi ser hvordan vi klarer å ta tak i det. Det må vi gjøre i tilfelle sammen med alle dere. Tusen takk for oppmerksomheten.